gjenbrukslåt vil passe for Oven mer gjenbruk enn Mjøsis. Den har vært gjennom ganske mye. Og låten heter rett og slett Drømmeslotten. Altså det prosjektet er liksom en grunnidé fra en gruppe da, nordlandskunstnere som har jobbet sammen da. Og så har vi vært på en måte i samarbeid, foredlet ideen og stedstilpasset da. Og de har jobbet med, mye med liksom med å gå inn i noe og få utsyn mot Mjøsa. Så det er en slags sånn der interaktiv skulptur da. Og så er det jo veldig mye erfaring som er veldig viktig, både når det gjelder teamarbeid, håndverk, teknikk og utstyr og lys. Det er komplekst arbeid som det krever ganske mye jobb å komme inn i det. Så det er en blanding av læring og fellesarbeid. Og alltid når det er mildvær og ikke fryser ting sammen, så er det vanskelig å bygge. Og stor pågangsmot, og kanskje litt kaldere i begynnelsen, så strekker man ut prosjektet i maks, og så går det sakte for at det ikke fryser. Da. Få opp de siste blokkene og sånn, så blir dette kjempefint. Det ligger veldig fint her, så jeg tror ikke det er verdt å komme og oppleve det. Ja, jeg tror at den kommer til å bli glad. Den er jo ikke helt ferdig, men om man tenker det som en port til inngangen til Gudbrandsdalen, inngangen til Lillehammer, så signaliserer den jo på en veldig fin måte hva Lillehammer og hva Norge står for. Så det skal bli veldig interessant å se når hele prosjektet er ferdig og lyset og det blir mørkt på kvelden. Og man kan se det her ifra E6.